konsekvensen av å komme med det som kalles kontroversielle ytringer, får en konsekvens etter at du er ferdig med politikken. Før vi slutter, jeg vet at Christian Tybring-Gjedde ofte føler at alternative stemmer, kontroversielle stemmer, som din kan være, ikke får slippe nok til i offentligheten. Gjelder det denne saken, synes du? Du fikk Nei, jo altså, så det passet i Aftenposten ja, på lederplass. Ja, man slipper til, men man får beskjed om, for eksempel fra Aftenposten, at jeg sier noe, og der skal jeg beklage på lederplass. Altså, jeg ytrer noe fra Stortingets talestol, stortingspresidenten klubber meg ikke. Men Aftenposten klubber meg og sier jeg skal beklage det jeg sa. Og så skal de vri og vende på det jeg sier. Hvem skal jeg beklage til Aftenposten? Er det et problem for det demokratiske frie ordskiftet at du ble klubbet av Aftenposten, synes du? Ja, det synes jeg faktisk. Hvis Aftenposten har en artikkel hvor de går mot det jeg sier og argumenterer mot meg, det er jo helt greit. Det er helt forstått. Det kommer en lederartikkel og sier at det Christian Tybring-Gjedde sa, det stemmer ikke, eller det er galt. Men jeg vil så bare si en ting som vi snakket om, Ole, før, det er at konsekvensen av, det er opptatt av konsekvensen av å komme med det som kalles kontroversielle ytringer, får en konsekvens etter at du er ferdig med politikken. For det er jo en storleken her, at de som er politikere etterpå kommer i et annet miljø, men det er akkurat de samme folka som går inn som politikere og sitter i organisasjoner etterpå. Men hvis du kommer av en kontroversiell stemme, hvis jeg skal inn i markedet, ut i markedet, så vil alltid en bedrift som driver markedsøkonomi ikke ansette Christian Tybring-Gjedde, for han skal appellere til flest mulig kunder. Og sånn sett oppfatter jeg som kontroversiell, og heller så, i dette miljøet for eksempel, så vil jeg så ikke ønske meg, for jeg passer ikke inn, og det er jeg fullstendig klar over. Nå har jeg gått på Stortinget 18 år, jeg har bare 2 år igjen, jeg har ikke tenkt å ta noe gjenvalg, og da er jeg 62, så det er greit nok, men jeg bare sier at sånn, det er konsekvensen. Men du kan jo bli statsråd i den neste regjering. Det skulle gjerne blitt, men det ble jeg ikke. Men jeg er bare uenig med deg i veldig mye, og også den beskrivelsen du kommer, sånn som utviklingen i samfunnet, sånn. Hvis jeg ser på Oslo da, som er en mye mer sammensatt by i dag enn det var for 20 år siden. Men jeg er helt sikker på at byens befolkning mener dette er en mye bedre by i dag enn det var for 20 år siden. Så jeg er uenig i den beskrivelsen av samfunnet som du har, og den uenigheten er det på en måte den som driver også den diskusjonen, og ikke noen plassering utover det. Men vi må stoppe der. Men bare helt til slutt, Ola Elvestuen, synes du at Tybring-Gjeddes stemme blir latterliggjort og marginalisert? Nei, jeg har vel hatt en plattform til å uttrykke dine meninger gjennom ganske mange år. Jeg tror det er mange som har hørt på det. Det er ingen her som prøver å holde det tilbake, men vi må si fra når vi er uenige.